nå har vi tatt tidlig tog fra Oslo S til Grua, sykle gjennom Nordmarka. Vi har klokka om det 10 kilometer. Det er god flyt. Ja, Vilja! Ja, da har vi sett deg i 3 mil. Takk 1 mil omvei, så skulle vi egentlig vært på vårt planen. Og vi har møtt Tarjei Bø. Herlig. Takk for i dag.